bukse. Skjorte. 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 Slips. Skjorte. Jakke. Skjorte. Og lue. Skjorte. Nei! Har du ikke glemt noe? Og så må du bare ringe meg hvis du blir mobbet på grunn av tøflene dine. Hva syns du om dette her, da? Se. Wow. Det står jo der. Vi er kjendiser, dere. Hva? Oi. Ganske fint av meg. Du, Odd, har du et lite øyeblikk? Ja. Du skjønner, jeg tenkte på den der blyantfabrikken til faren din, som ikke gikk så veldig bra. Ja, men jeg har ikke med den å gjøre. Nei, men du skjønner, altså, den sekskantede blyanten han laget, den var genial. Men jeg har videreutviklet den blyanten. Se på den. Ja, men den er jo litt rund. Altså, bestefars sekskanter og blyant var jo en forbedring av denne her. Mye bedre å holde i, vet du. Og så triller ikke så lett av bordet, ikke sant? Ja, men den er ikke rund. Den er 29-kantet. Du skjønner, opprinnelig så tenkte jeg å lage en 7-kantet. Men da ville jo bare konkurrentene svare med en 8-kantet. Da ville jeg lage en 9-kantet. Og så ville de svare igjen med en 10-kantet. Og så ble jeg nødt til å lage et 11-kantet. Jeg skjønner tegningen. Ja, men den der er 29-kantet. Men den er ikke rund. Ja, men da kommer jo bare konkurrenten med en 30-kantet, da. Nei, det er det som er så genialt. For hvis du tar en kant mer enn 29 kanter, slik at den blir 30-kantet, da blir den rund igjen. Men altså, for meg så ser det blitt rund. Hun er blitt tjukk. Nei, ikke rund. Hvis du ser på den der gjennom et mikroskop, så vil du se at den er 29-kantet. Men jo, det er ingen som gidder å dra med seg et mikroskop for å kjøpe en blyant. Det er det vel, jeg kjenner meg. Hør etter, alle sammen. Jeg har en dårlig og en god nyhet. Den dårlige nyheten er at vi har mistet Kjells Markiser som sponsor. Hva? Nei! Må vi sette opp prisene da, eller? Og så den gode nyheten. Vi har fått Statoil i stedet. Åh, faen! Kan vi kjøpe dem opp? Nei. Det er et enmannsforetag. Odd Grenland er ensam eier. Han vil ikke selge. Men kan vi melde dem til konkurransetilsynet da? For dumping av prisene? Ja, men det var vi som begynte. Ja, men det var de som fortsatte, og nå er det jo helt ekstremt. Ja. Hallo, mann! Ja? Skal vi jobbe i dag også, ja? Hvor mange piloter er det der selskapet deres? To, ja! Ja, vi er fri i helgen, vi. Jeg skal ut og kose oss i nye bilen min. 250 hester, 3 liters motor, titanturbo. Jeg vet hvor mye det koster. Bare gjett en gang. Skal vi gi deg et hint, Grenland? Den koster i hvert fall mer enn det der gamle flyet deres. Tenk hvem som går på fotgåsa! Vi ses i Bergen! Nå har de begynt å ta oss på alvor her, skjønner du. Hvem? Den store avisen er at SAS har meldt oss til konkurransetilsynet for å ha dumpet prisene. Åh? Ja, men saken ble avvist fordi de ikke er en dominerende aktør i markedet. Ja, for lån. Jeg vet at jeg er ikke helt ferdig. Ja, men jeg trenger nå. Jeg er straks ferdig. Ja, men nå da! Det er voldsomt, da. Takk for lånet. Hva var det for noe? Bare en veps. Veps her inne? Hvor er verden er den kommet fra, da? Nei, den kommet inn da du lukket opp vinduet, tenker jeg. Ja, fikk du noe? Ja, jeg tror det. Fikk jeg det i hvert fall. Hvor er det voldsomt da? Svart, det må være flere. Hva?
inn, så blir det full panikk der ute. Det relativt panisk der ute allerede. Hvor kommer de fra da? Har du noe midt mot veps i den der veska din første? Ja, men da må de jo bli stukket først da. Ja, nei, det gidder vi ikke å vente på, altså. Ja, dette kaptein Åtgren, da. Nei, men i helvete da! Jo, men det grisverte faen! Koppet, den som ikke er koppet, takk. Driter det er mye gulv på luft og tusen dritt! Lukke døra! Nei, Jojo er jo helt gæren! Du må ikke slå med golfkøllene her inne, er du klar over hva som kan skje? Den køllen koster over 3000 kroner! Finn på noe annet! Og for Guds skyld ikke gjør noe som skaper panikk blant passasjerene! Dere! Jeg tror kanskje vi kommer herfra! Fikk du med deg Rolling Stones-konserten? Nei, jeg hadde ikke tid. Jeg var i Flensborg og så på Satyricon. Jeg synes jeg har blitt ganske slapp i fisken i det siste. Nei. Hva sa ni at det der getingbord kommer fra? Ja, det kom jo bare rett deisende ned på girspaken. Fra et træ, eller? Ja, men det var jo ikke det eneste træ der. Det var... Det kom rett fra åpen himmel. Ja, jeg må si det sånn. Det er ikke mulig. Jeg tror det må ha vært noen vepse var på flyttefot. Et vepsebo som var på flytning, hvor går det til? Nei, de har vel samlet seg i bolig da, så har de klart å lette samtidig, og på den måten klart å fått med seg bolig. Jaha. Og? Ja, nei, så har de vel overvurdert sin egen styrke da, og bare... Deisa rett ned i bilen til Bekk. Er det den offisielle forklaringen ni tenker lämna til forsikringsbolaget? Då säger jag lycka till. Men jag kan glädja er med en lite roligare nyhet och det är att styrelsen i SAS har beslutat att Senior Ass-passagerare inte får passera våra terminalområden. Det innebär att de får gå ut där bak och sen gå runt. Hela byggnaden här tills de kommer fram till sitt eget terminalområde. Det är ju en väldigt god idé. Storhammar, det i tillägg så har vi tänkt faktiskt att vi kanske skulle så. Vil du være alene, da? Ja. Hva heter du da? Martine. Er det gøy, Fri? Ja. Hvem er det du skal besøke i Bergen, da? Mamma og pappa er skilt, så jeg skal besøke pappa, den nye mannen hans. Ny konen, mener du? Nei. Vil du jeg skal finne noe du kan holde på med puslespill eller noe sånt? Ja. Men jøss. Hva er dette for noe annet? Få se. Se her. Har vi noe du kan kose deg med, vet du? Få si for når du blir ferdig, da. Ja. Jojo til cockpit. Ja, jenter. Jojo til cockpit. Hei, Jojo. Hei, hei. Kaffe, te. Jeg skal bare lille frem. Kaffe, te. Kaffe, te her, ja. Jeg kunne jo se huset mitt gjennom toalettskåla.
Så hyggelig for deg, da. Dere kan da ikke ha det sånn. Vet du hva? Det er ikke noe problem, for dette flyet har nemlig ikke noe trykkabin, og dessuten så har vi jo satt opp skilt, så det er bare å lese selv. Se! Sånn. Unnskyld. Har du noen flere puslespill? Jeg er ferdig. Nei, vet du, det har vi dessverre ikke. Men, vet du hva? Du kan få være med foran i cockpit og se hvordan de flyr flyet. Ja. Ja. Javel. Oi, oi, oi. Ah, skitte gutta, vet du. Jo, jo. Litt hardt. Birger, hva er det du holder på med? Det er ikke du en gift mann. Det er fysja med deg barn til stede. Fortsett med den da. Radarskjermen reagerer ikke. Få se. Åja, her ja. Her har vi et hult i skruet. Mener du at det sånn en liten skrue er nok til å sette ut hele radaren? Om du ser den har rødt hode, det betyr at det er radarens hovedskrue. Og uten den, så virker ikke radaren. Hvordan kan den ha falt ut da? Glem det nå. Bare se å få satt på den skruen litt, Pik. Nei, det står bare å spinne denne her. Den fester ikke. Ja, hva gjør vi uten radar da? Må vi snu da? Nei, snu? Nei, altså, nå konsentrerer vi oss på å holde flyet på riktig kurs. Det er så fint bare nå at nå kan vi fly i Bysjøen. Nei vel, men da har jeg et forslag. SAS kan få 15% av Senior Airs seteavgifter. Ja, basert på en passasjerkoeffisient på 17%. Ja, eksklusiv moms. Hvorfor ikke det? Det er et meget bra forslag. Ja, et øyeblikk her. Ja, hallo? Du tørker det. Bare et lite spørsmål. Et øyeblikk her. Ja. Ja, jeg blir nødt til å ringe deg tilbake senere. Nei, men jeg kommer til å gjøre det allikevel. Forbanna drittsekk, altså. Hva? Nei, ikke deg, Odd. Unnskyld, det er ikke deg. Er det noe galt? Ja, du, hvor er utgangen av Haukeli-tunnelen hen? Hvor utgangen av Haukeli-tunnelen er? Ikke si at dere rotet dere inn der. Nei, men du skjønner, radaren er gåen, og nå flyr vi... Nå følger vi Riksveien over til Bergen, over Haukelifjell. Men plutselig så forsvant veien inn i en tunnel. Ja, et lite øyeblikk da, og det skal jeg undersøke. Hallo? Tørker du? Morgen. Karl-Åge, hører du meg? Ja, hei, nå er jeg tilbake her. Nå har jeg funnet boka her. Altså, vi ser jo inngangen til tunnelen, den er grei. Men nå har vi sirklet rundt her en halvtime, og vi finner ikke utgangen. Så hvor kommer veien ut igjen? Hardanger, skal vi se. Ja, veien kommer ut et sted som heter Midtlager. Midtlager, det med æ. Midtlager. Kan du se det noe sted? Det er jo litt vanskelig. Det står jo ikke, liksom, det står ikke navn på selve naturen, vet du. Det ligger stort vann på venstre side der. Jeg går litt lavere, så det er lettere å se. Ok. Nå ser jeg tunnelutgangen. Og så kjører du bare veien ned til Odda. Og så sørger du fra Folgefonna på venstre side. Ned til Kinsarvik! Og der tar du ferja over til Kvandal. Hvis du får plass, da. Du får snakke med kapteinen. Du kan vise han stripene dine, så han ser at du også er kaptein. Ja. Lykke til, da. Jeg er standby her ved telefonen, ja. Jeg står ved telefonen. Greit, takk. Are we flying a bit low? Fly litt lavere, Odd. Hvorfor det? Men fly litt lavere. Hvorfor det? Tør du ikke, eller? With summer, you know, when the weather is so beautiful, so it's nothing to worry about.
overtar du litt, Birger. Åh, hvor skal du da? Jeg skal bare ut en liten tur. Ja, men ut! Ja, bare ut og strekke litt på beina. Ja, men skal jeg være alene her, ja da? Slapp av, det går så fint sånn. Odd, se på den prikken der da! Et svart prikk der borte. Se. Du vet å si svarte prikker og sånn. Hvor da? Der! Kan det være en ny tunnel? Det der er ikke noe tunnel. Det kommer jo mot oss i full fart. Hva vi gjør vi, ja? Sjekk radaren! Nei, det virker jo ikke. Vi må se på grunnen. Den diger havørn! Jeg er sikker på at det ikke er kongeørn, da. Det er en havørn, det er jeg ganske sikker på. Ja, det er en havørn. Det ser du på nebbet. Det synes han kongeørn har mye gulere fjær på toppen og mye kraftigere underbok. Ja. Sett på vindusviskeren, ja. Nei, det blir bare våt! Jojo til kopp! Jojo til koppet, jeg gjentar. Jojo til koppet. Fort! Ja. Hei. Vi må ha flere spyposer. Oh, hvorfor det? Vi måtte fly så lavt at det var mange som ble bilsyke. Uff, for meg. Jeg skal se om jeg kan finne noe billig på internett, ja. Ja, se om du finner noe pent brukt, da. Ja, pent. Du, har du hørt noe fra SAS? Ja, jeg har prøvd å snakke med dem. Men de er like steile som før, og de opprettholder forbudet. Og det verste er at de har retten på sin side rent formelt sett. Altså, det kan ikke fortsette på denne måten. Bare i forrige uke så var det fem av våre passasjerer som gikk seg bort. To ble funnet i en annen stav, og en har ikke kommet til rette ennå. Men hva var det som skjedde med den radaren, egentlig? Hovedskruen hadde falt ut. Nei, den hadde ikke det. Den hadde ikke det. For den ble fjernet med vilje. Hå? Hvordan vet du det? Se her. Gjengene er slitt bort. Er det snakk om sabotasje, da? Hvem kan det være, da? Helland, jeg hørte på nyheten at de hadde funnet mannen på en fjellhull oppe i Jotunheimen. Så tenkte vi at det kanskje var en av passasjerene deres. Ja, dere må vel bytte ut uniformskoene med fjellstuvler nå, hæ? Ja. Og du har allerede byttet ut uniformskoene med turban, ser jeg. Ja, apropos turban, jeg hørte det var bare turban i en av bilen i der bleden. Nå har jeg alle papirene her, så da er jeg klar. Ja, lykke til, gutter. Ja, vi ses senere. Lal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 
området. Dere har ikke lov til å gå her. Vi går ikke. Vi kommer. De kom, de. Men det kan ikke være forskjell på det, at det er forbudt å gå her, men at de har lov til å komme her. Det kommer ikke på fråga. Vi leker ikke flygbolag her. Om vi har fått et terminalområde tildelat oss, så disponerer vi det som vi vil, og det er punkt slut. Ja, men hør nå her da. Vi er tross alt gamle kolleger. Jeg har jo jobbet i SAS i over 20 år. Om du har sluttet, så har du vel sluttet. Hør nå her. Nå har jeg satt opp et forslag til en kontrakt som vi varetar begge parters interesser. Det finns ingenting som kan få oss att samarbeta med Senior Air. Hva med denne? Det där är ingenting vi använder i våra flyg nu mer. Men det kanske ni gör i era gamla maskiner. Det är möjligt att vi har ett gammaldags flyg, men vi har ett jävla modern övervakningskamera.
får jag kika lite på den här kontrakten. Varsågod. Yes! Jag antar inte att vi hade någon övervakningskamera engang. Vi har inte det. Nej, det visste jag nästan. Personell och manskap i flyselskapet Senior Air har till enhver tid och efter behov rätt till att benytta terminalbygg med faciliteter på lik linje med SAS-personell och manskap. SAS vill i midlertid till enhver tid kräva en 15% av Senior Airs seteavgift baserat på en passagerkoefficient på plus minus 17 exklusiv moms och indexregulerat utifrån IATA:s IATA satser med en kvartal ratificerad budgetrevision ifølge gällande bestämmelser. Ja. Ska vi alltså betala 15% av vår seteavgift till SAS? Ja. Och 15% av ingenting är ingenting. Vi betalar nämligen inte seteavgift när flyet är äldre än 50 år. Då är det nämligen ett veteranfly. Ja. Herru, vi har hämtat en Z4, ja. Någon bulkar i karosseriet. Och ja, den ja. Den har vi här. Ja, den har du inte sett många, tänker jag. Nej, den är lite speciell. Varsågod, där är den.